Ja, god kveld. Nå har vi kommet til 16. mars 2022. Nå er det lenge siden jeg ikke har vært inne her på Facebook med noe særlig. Skriver bitte grann av og til, men det er ikke så mye. Det skjer jo veldig mye for tida. Ikke minst så er vi i en krig som gjør at vi gjerne må tenke litt annerledes på mange ting. Og da kan det jo gjerne være greit å tenke på å få bli ferdig med litt ting òg. Og det jeg tenker på nå, det er at nå skal jeg begynne å bli ferdig med ting som jeg ennå ikke er ferdig med. I utgangspunktet så skal jeg ikke si så veldig mye nå. For det. Jeg må gjøre det litt sånn at det blir greit. Men jeg har ting på gang. Det blir ikke lenge til. Jeg begynner å få energi til det. Kom i mål med ganske mye leielser i høst, der jeg har hatt skattevesen og staten etter meg i mange, mange år med tvangssalgstrusler og ja, you name it. Det har vært evig kamp. Vi er kommet i orden hjemme. Et hus som nesten hadde stått tomt i ja, 4-5 år for på grunn av omstendigheter. Jeg har fått ny jobb. Det har jo krevd sitt at jeg måtte lese meg ganske mye opp på en del. Jeg jobber nå i Stavanger og på Rosenberg. Driver med planlegging av løfteoperasjoner som skal skje en eller annen gang i framtida. Men de må ha planene klare. Jeg tror at jeg nå begynner å få lite grann av sånn overskudd til å jobbe litt med ting. Og det som jeg tenker på, det er jo alt dette som skjer nå med oppvask av ting og tang. Den ene etter den andre blir stilt ansvarlig for ting de har gjort for 10-15 år siden. Det kan jo være noen få tusen kroner de har lurt unna på skatten, eller om de har bunka en bil, eller om de har kjørt for fort eller holdt en telefon i hånda når de kjører, eller you name it. Så blir det oppvaska. Og lyger du dommere, så lyger retten. Og ikke minst barnevernsreformen som nå er på gang, den tror jeg ikke det er så mange som helt skjønner hva egentlig går ut på. Da må du faktisk talt studere litt ganske mye. De fleste følger ikke med på det. De fleste vet rauda og ingenting mer om egentlig hva barnevernet holder på med. Men jeg skal komme tilbake til litt av dette. Hørte et oppdrag ifra hun der Bodil Våge Glomsæter, enhetslederen i Farsund på Lista Brannvern, som var oppe og informerte Hægebostad kommunestyre om det som skjer med reformen. Og det er ganske store ting. Det er veldig store ting når du går inn og ser på hva som virkelig skjer. Altså med det er altså det meste av forebyggende og lavterskelting som barnevernet holder på med, skal vekk fra barnevernet. Det skal ut på kommunen. Og der vil jo i Hægebostad så skulle rådmannen fikse det med å delegere lite grann mer ansvar over på skole og barnehager. Hvordan i all verden de skal få det til. Det er jo som ikke bare skrive en sånn en gul poster med at dere må se litt bedre etter, og så ordner det seg. Der er en enorm mengde med kostnader som må omstruktureres for å få de tingene på plass. Men det vil komme etter hvert. Og dette har jeg opplyst om ganske lenge. Det jeg òg tenker på, det er at ja, hva skal vi si, for å si en lang historie kort. Jeg har jo kjempa mot å få oppvask i den saken vi hadde i 2014-2015.
Jeg vet ikke, jeg kan skrive mange bøker om alt jeg holder på med, uten at jeg har kommet noen vei. Så fikk vi Brattetei-dommen. Den dommen kom 22.12.2020, der barnevernet oppe i Sogndal fikk ble, der privatpart vant i en sak mot kommunen, og ble tilkjent, ja, nå vet jeg ikke om, ja, jeg mener på at de ble tilkjent erstatningen. Nei, jeg er ikke sikker på om de ble tilkjent erstatning der, men de vant i hvert fall imot kommunen. Det gikk ut på, det eneste kommunen ble dømt for, det var faktisk talt at de hadde vært litt grann for strenge i en omsorgsovertakelse og tatt en gutt ifra denne familien i ca. en måned. Og deretter så kom gutten hjem igjen. Nå skjedde det jo litt av hvert i den saken i etterkant, men jeg skal ikke gå inn på detaljer nå. Men uansett, for den feilvurderinga, det at de hadde vært litt for strenge i sine bedømmelser, så ble de da inngikk de et forlik med privat part den 4. mai 2021, der de fikk 1,25 millioner i erstatning. Når du leser den dommen ifra Bratteteig-saken, og når du leser selve domsslutningen og innholdet i den, så i hvert fall når jeg leser det, så ser jeg jo det at det er jo bare en enkel altså, det er jo ikke lovbrudd. Ikke er det snakk om lyging, ingen som har forandra på papirer eller dokumentforfalsk. Det er jo ikke snakk om at de vrir på sannheten. De har vært litt strenge i vurderingene. Når jeg sammenligner det med det som vi opplevde med Lista barnevern, så er det sånn at du tror jo som ikke at du er på samme planet, egentlig. Så vet du, jeg tenker jo tilbake da på den kampen jeg hadde, som jeg starta i 2016 for å gå til erstatningssak mot kommunen. Kjørte et halvt år uten advokat. Følte at jeg lå veldig godt an egentlig for å prosedere, eller for å få fram saken i prosessskrift og greier. Lista tingrett erklærte seg jo da inhabil, og saken ble overført til Kristiansand tingrett. Der fikk jeg en dommer som forlangte at jeg skulle ha advokat. Og jeg tenkte det, nå skal jeg jaggu ta ikke krangle med en dommer. Så jeg tenkte ok, jeg fikk til en avtale med en advokat, som etter hvert kom med den ene advokatfullmektigen etter den andre. Og det må vi nesten skrive i bok om bare det, for det er jo så tragisk at det ligner ingenting. Men det kommer jo etter hvert. Men uansett, jeg ender jo opp med ca. ett år videre prosess. Og der saken ble utsatt først én gang, sommeren 17, var det i mai gikk og tid, og så ble han faktisk talt fram imot når vi skulle i retten. Dagen før vi skulle i retten, så var jo advokaten oppe i Bergenshuset igjen. Med ekko-mave-onde, med støtteerklæring fra psykolog og greier. Det var så dumt at det ligna ingenting. Så jeg måtte jo bare be han om å dra en viss plass. Og etterpå det så hadde jeg en prat med Olav Sylte for å få han til å gå inn og steppe inn og så fortsette den saken. Men han var òg på egentlig helt enig med offentlig side, at det der mangla i min sak, det var såkalt årsakssammenheng. Hvis vi da ser på Bratteteig-dommen, og går inn og ser på årsakssammenheng og det som skjedde der, ja. Jeg kan ikke forstå at det går an å tenke sånn. Men uansett. Jeg måtte jo trekke saken. Jeg trakk den høsten 2017. Og ja. Har gått, liksom, jeg har ikke gjort så mye. Jeg har, bortsett ifra at
Det var jo da jeg begynte med de andre straffesakene, så jeg har jo hatt 4 år med der jeg egentlig har vært under prøvetid av politiet, først med 90 dager betinget fengsel i 2017, desember 2017, med 2 års prøvetid. Og så omtalte jeg den dommen i en setning i sommeren 2018, og ble tiltalt igjen høsten 2019, og fikk nye 120 dager betinget fengsel med 2 års nye prøvetid. Så jeg har i grunnen vært opptatt med å være egentlig på prøve, eller på sånn ja, forholde meg under fengsel, og selv om ikke det hadde betydd så veldig mye. Jeg har ikke brydd meg om det. Men uansett, jeg har nå siden i fjor sommer starta opp med eller i fjor sommer så starta jeg opp litt arbeid opp imot det såkalte for å prøve å komme fram til utenomrettslige enigheter med diverse folk. Og har ikke kommet noen vei med det. Ikke det jeg hadde forventa det, men det er noe med Altså, det heter seg at hvis du skal prøve å gjøre noe rettslig, så er det bra at du har prøvd utenomrettslig først. Og det er jeg ferdig med. Der fikk jeg svar ifra 7 stykk, og 2 stykk ikke svart. Men det betyr ingenting. De har hatt muligheten til å svare. Videre så har jeg jo òg prøvd meg litt på kommunen, og få dem til å ta et ansvar jeg mener de har, selv om jeg ikke har trukket en sak en gang, og gjerne ikke kan saksøke dem direkte. Så mener jeg det at det er ingenting som fritar kommunen for det ansvaret de har i den saken som er skjedd. Men det er jo som å stå og stange hodet i veggen, og jeg har jo ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, men jeg måtte jo altså pga. økonomisk etterslep etter at jeg slutta å jobbe i 2014 og avslutte et firma som bråstoppet. Det er ikke godt. Og fikk lov å holde på i 2-3 år uten å betale skatt, og etter hvert så måtte jeg jo til å jobbe litt og betale litt skatt, og så ble det jo just, da skulle de ha inn den gamle skatten, og så Det er sånn en sirkel som er veldig vanskelig å komme gjennom. Så det endte jo opp faktisk talt med at for et godt år siden, helt på slutten av 2020, så var skattemyndighetene inne, og så henta de rett over 100 000 på kontoen min. Og så var de faktisk talt inne i sommer igjen og henta mest 200 000 på kontoen. Og så fikk jeg heldigvis til noe med banken i november nå 2021, og fikk lånt såpass med penger at jeg fikk betalt ut det jeg skyldte i tidligere skatt og moms. Og jeg tror ja, det var en god del rente og tvangsgebyrer og ja, det var et skrekkelig scenario. Men jeg måtte altså da låne 850 000. Så det vil si at siden 2014 og fram til nå i høst, så har jo jeg faktisk talt gått den galne veien med ja, så rundt 1,2 million, bare i negativ retning på økonomi. Og mens jeg samtidig har jobba det jeg kan for å klare meg. Så det er ikke bare for gøy at en holder på og så skal la folk stå til ansvar. Men ja, jeg tror kanskje jeg ikke skal si så mye mer nå, men det er ting på gang. Det er egentlig bare snakk om å skrive en stevning, så tror jeg ballen begynner å rulle. Jeg tror vi sier det er nok for i dag. Og så var det hyggelig å være tilbake her. Og så snakkes vi etter hvert som det begynner å skje noe.
Ok, da må dere ha en fortsatt fin kveld her, så får jeg komme videre med ting. Hei og